Roar Stjernen, ny daglig leder i Rosenborg. Men først av alt, mange kjenner deg som en tidligere hopper. Men det begynner å bli en liten stund siden, så du må fortelle litt om deg sjøl først. Det skal jeg gjøre. Jeg er 50 år og bor på Levanger. Og jobber da fram til nå som markedsdirektør i Trønderavisa. Mest kjent jeg vel kanskje som hopper og som idrettsleder innenfor hopp. Som har vært aktiv i mange, mange år. Hvorfor valgte du å ta jobben som daglig leder i Rosenborg? Det starta vel egentlig med litt sånn at jeg syntes det så litt interessant ut. Eller når jeg først fikk en forespørsel, så syntes jeg var litt stolt av å bli spurt òg. For det er jo klubben i mitt hjerte òg, vært Rosenborg. Så har det jo spist på seg litt, det her. Så, men når du først da fikk spørsmål om du kunne tenkt seg, så ja, da klarte jeg ikke å si nei. Jeg syns det er en spennende jobb. Det er og jeg har veldig respekt og ydmyk i forhold til den jobben som skal gjøres her. Hvilke forventninger har du? Nei, jeg har en forventning at vi skal klare oss å skape. Det er jo flere ting som må antallet tas tak i. For det første har vi forventninger at vi skal vinne fotballkampene utpå her. Det er jo en del av det. Men vi skal òg bygge opp merkevaren Rosenborg igjen. Den er jo blitt litt skada i det siste, sånn som norsk fotball generelt. Jeg har jo forventninger at vi klarer oss å bygge opp et godt forhold til media og presse, som da òg har skjønt vært litt sånn skrantende. Og at vi klarer oss å bygge opp en organisasjon som med giv og entusiasme. Der tror jeg har en del å bidra med. Du nevner noen av utfordringene som du ser for deg nå, men er det flere? Er det noen konkrete ting som du ser for deg du kommer til å ta tak i med en gang? Altså, det med merkevaren Rosenborg, det mener jeg er veldig viktig at vi bygger opp. Altså, den har vært veldig stor. Den har fått seg litt skramma nå, og der må det gjøres en jobb. Det tror jeg nok kanskje er det viktigste. Pluss at en da klarer å skape den entusiasmen som bør være i en sånn organisasjon. Og at sporten kommer som det viktigste. Er det noe som, ja, altså, hvordan har du opplevd da Rosenborg fra utsida, for å si det sånn? Nei, altså, jeg opplever Rosenborg fra utsida på det at de styrer jo stort sett følelseslivet til hvert fall hele Midt-Norge. Så hva som skjer søndagskvelden, er jo stort sett det om du får sove godt eller ikke. Så har jeg opplevd at det har jo vært en klubb med fantastiske resultater, både sportslig og økonomisk. Det har vært veldig mye dyktige folk som har bygd opp klubben over tid. Og så har det jo vært altså nå, hva skal jeg si, siste tida vært en del uheldige situasjoner som da har vært med på og gjort en litt skade. Men det tror jeg er muligheten for å helt klart for å bygge opp igjen og få folk tilbake på stadion og underholde, så at vi får fylt opp Lerkendal. Du har jo en del erfaring med media, sport, som du sier. Det er et voldsomt trøkk å være daglig leder i Rosenborg. Hvordan ser du på den utfordringa? Jo, det har jeg veldig respekt for. Altså, jeg regner med at du kan jo tenke deg, men så kan du kanskje gange med to i forhold til hva det er. Jeg har nok òg hatt jobber der at det har vært bra trøkk. Jeg har blant annet vært sportssjef for de norske hopperne. Det var òg i perioder der at vi sleit. Det òg var skikkelig trøkk, spesielt i forhold til media. Men det er jo mange som har mening om Rosenborg. Og mange som bruker sine kanaler til også å gi sine ytringer om det. Og det kan nok bli et element som er litt både morsomt og litt utfordrende oppi her. Som trønder så regner jeg med det. Du har et langt forhold til Rosenborg. Kan du si noe om det forholdet som du har til klubben? Ja, jeg har et langt forhold til Rosenborg. Jeg har jo fulgt med dem tett. Enkelte perioder tettere òg. Når jeg drev min aktive karriere med hopping, så var jeg jo mye i byen her. Og da traff jeg jo mye av de gamle guttene med Mini og Gøran og det her gjengen. Men det første minnet er vel egentlig fra når far min sånn på slutten av 60-tallet kom hjem fra Trondheim og vært på Rosenborg-kamp og fortalte at han hadde sett en som het Odd Iversen, som har stått stort sett på midtstreken nå. Men han har skutt og skutt og skutt, og han har truffet to ganger. Og da vant de 2-0. Så det er vel det første minnet. Og så har jeg nok et Jeg sto på I 85 så sto jeg oppe i noe da Adidas-tribunen og kikka på en Trond Solli hedda inn 1-0 over Lillestrøm. Det var et som brant seg inn. Så har jeg mye og gode minner fra store kamper både på 90-tallet og på 2000-tallet. Så jeg syns det er fantastisk å få muligheten til også å jobbe i en sånn organisasjon.
Hvis vi går tilbake til nåtida, da, så vi ser noen år tilbake, så har vi to seriegull. Vi fikk så vidt en bronse som får oss ut i Europa neste. Veldig viktig. Hvilke forventninger har du til sesongen som kommer? Altså, selv om at det er tøft økonomisk i norsk fotball, så er nok Rosenborg, sånn som jeg har forstått det av styret i hvert fall nå, at vi fortsatt er ganske høy på den sportslige satsingen i forhold til resterende klubbene i elitedivisjon. Så Rosenborg skal bestandig være med oss og dominere norsk fotball. Og så tror jeg kanskje det kan være at både sportslig og styret da eventuelt revidere litt den her målsettingen som er topp 30, om den, hvor realistisk den er nå. Det tror jeg kanskje er på tide at en kikker litt på. Da ønsker jeg lykke til i jobben som ny daglig leder.